Hei alle sammen, mitt navn Ulfiguru. Hjertelig velkommen tilbake til en ny prøv å ikke le video. I dag så skal vi prøve å ikke le. Hvem skulle tro det? I dag så skal vi se på en video som Norges humorkanal har lagt ut, som heter da Prøv å ikke le 4. Vi burde kanskje sett de tre andre først, men vi skal se nummer 4, fordi jeg hørte at de andre... Jeg vet ikke, jeg kom ikke på noe bra. Har lyst til å være med og prøve å ikke le, så legg igjen en like, skriv i kommentarfeltet om du klarte å ikke le i slutten av videoen, og så setter vi i gang. Ja, det er nydelig. Der, ja. Lovely. Det så vondt ut. Ja, det var lurt. Baklengs salto funket bra, det, eller? Der, ja. Der var et høl. Hva er dette? Det der. Det er meg. Oi, det var vått. Ja, det var ganske glatt også. Og dette er balle. Nei, det var ansiktet. Jeg var sikker på han skulle slå den i tissen. Men det ble trynet. Stakkars fyr. Hva? Det der funker aldri. Har du ikke sett på tegnefilm? Der, ja. Kjempebra. Hva er det? Hva er det t-skjorta som henger fast? Say yay, buddy! Nå kommer han løpende. Eller ho. Ja, det er noen som kommer løpende. Og de tryner. That face! All around me are familiar faces. Dette går ikke bra. Det er noen som får den kølla et eller annet sted. Eller nei, jeg tar feil hele tiden nå. Det er veldig vanskelig å forutse hva som skal skje, tydeligvis. Det er kanskje det som er morsomt. Hva er det der? Oi. Hun kommer til å bli så svimmel at det er helt vilt. Det der er det trøtteste trynet jeg har sett i hele mitt liv. Jump in, Landon. Nice. Det nailet han. Hopp da. Ja da. Klarer de ikke å hoppe fremover? Nydelig. Og nå løper han. Og han har handlet, vet du. Og det er try... Hvor er Jaden? Jaden, hva gjør du? Hva gjør du? Hva gjør du? Nice. Hvorfor skjer det at folk ikke klarer å hoppe inn i basseng? Dette går aldri bra. Hva skjer med at folk bare... Der, ja. Look up. Let me see you. Read me the book. Read me the book. Det er sånn jeg leste når jeg var liten også. Det er supert. Hva er dette? When you don't have a girlfriend, you use the mop. Hva? Åja.
Jeg visste ikke at det er. Nice prank. Det nailer du. Nei, selvfølgelig ikke. Hvordan er dette god? Ja, ikke sant. Hva forventer du? Dette her går aldri bra. Ser bedre ut enn skjelvet da, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg rekommenderer også at vi tar av oss sløya, så er det lettere. En gang til. Fatality. I'm a bush. Why don't you understand that I'm a bush? If I'm not a bush, then I'm not no one. Nice. Walking on fight inside of me. One la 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 la. It don't go down. Robert, it goes down. No, it don't. It do go down. Oh! I get the feeling you work in accountancy. Yes. Can you write your name on this card, please? Mind psych. Turn around. Det var alt for i dag, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Klarte du ikke le? Skriv i kommentarfeltet og legg inn en like hvis du har lyst til å se mer prøve å ikke le. Klarer vi 500 likes eller noe sånt, så hadde det vært kjempefett. Og så snakkes vi i neste video. Og så husk å dele videoen med noen venner, ikke sant? Yes, super. Ha det bra! Rap is law and I'm passing the bar. All verses considered like I'm NPR. And we are killing them, everyone I roll with. Gunning for the top spot, the opposite of hopeless. My flow is the dopest of anyone in showbiz. No more riddling, I'm still so focused. So how'd I blow up so quick? Because I got the type of rhymes to keep it cracking like a glow stick.